Det er bra. Kjære alle sammen, da vil jeg først si at jeg er veldig glad for å få lov til å komme tilbake til BI. Takk for at dere inviterte meg enda en gang. Det er flere grunner til at jeg er glad for å være her. Grunn nummer én er at jeg alltid synes det er hyggelig å komme på utdanningsinstitusjoner og hyggelig å komme til BI. Og det er fordi at dere blir en stadig viktigere institusjon. Dere utdanner framtidens ledere, dere utdanner økonomer, siviløkonomer og bedriftsøkonomer, og dere utdanner folk som Norge trenger. Og det skal dere vite at min respekt for BI bare vokser. Jeg har i sin tid vært en foreleser på BI. Det var, tror jeg, riktignok 3 forelesninger i anvendt økonomi. Og da, altså jeg husker ikke så mye av det. Og en som heter Christian Ries, som jeg hadde studert sammen med, som fikk meg til å, jeg tror jeg fikk 270 kroner i timen, så det var såpass mye at jeg sa ja. Kanskje var mer, men var ikke mye mer. Nei. Men det eneste jeg husker da, det er der jeg lærte den klassiske vitsen, for jeg var jo da samfunnsøkonom og kom fra Blindern. Og den gangen så var liksom BI, liksom, da følte jeg at avstanden mellom BI og Blindern var litt større enn det er i dag. Så jeg må innrømme at jeg hadde masse fordommer mot BI. Nå har jeg gått godt i meg selv, bekjempet dem. Men jeg husker jeg kom og hadde min første forelesning, jeg tror om landbruksøkonomi. Og da var en som rakk opp hånda og syntes det var litt uheldig at liksom en samfunnsøkonom kom her og belærte framtidens bedriftsledere. Fordi at vi samfunnsøkonomer, vi var jo også de menneskene som trodde at skatt var en inntekt, mens skatt egentlig er en utgift. Og det er forskjellen på samfunnsøkonomer og bedriftsøkonomer. Jeg tror jeg fortalte dere sist også. Men jeg mener likevel at når jeg ser og leser om hva som skjer på BI disse dager, og hva som skjer på Blindern, så mener jeg at det er mindre forskjell, mindre avstand, mer samvirke mellom samfunnsøkonomi og bedriftsøkonomi, og at det faktisk er en styrke for begge fag, at det er mer, går mer sammen, fungerer mer sammen, og at man forstår verdien av ulike innfallsvinkler til norsk økonomi. Så er jeg glad for å få lov til å ta med meg, eller ikke ta med meg, det var veldig upresist sagt. Men altså, min gode jaktkamerat Sigbjørn Jonsen. Sigbjørn og jeg går på jakt sammen. For å si det sånn, det er godt vi ikke lever av det. Men vi har det hyggelig. Men i tillegg til å være min jakt, og da er det han som tar med meg, for å si det sånn. Men så er han da altså, han er kanskje, det må du, han har i hvert fall sittet veldig lenge som finansminister. Knapt noen har sittet så lenge som han. Han har lang erfaring som finansminister. Han vet hvordan det er å holde orden i norsk økonomi. Og han var med på å opprette pensjonsfondet en gang på 90-tallet. Men først og fremst så husker jeg at han var veldig stolt da han kom i regjeringskonferansen. Jeg var næringsminister, han var finansminister, og Gro var statsminister. Og Sigbjørn kom stolt som et barn og viste fram kvitteringen på det første innskuddet noensinne på pensjonsfondet. Det innskuddet har han i glass og ramme på dassen hjemme der han bor. Men da er du ganske nerd, for å si det sånn. Ja. Jeg kjenner bare en annen person som kunne gjort det, og det er meg. Ja. Men Sigbjørn er her. Så det er grunnen til at jeg er glad for å være her. Men så det hovedgrunnen til at jeg er glad for å være her, nå kommer jeg nærmere på poenget, det er at jeg var her for 2 år siden. Og da var vi ved inngangen til finanskrisen. Og jeg husker det møtet med dere den gangen. Noen av dere var her kanskje da. Ja, noen av lærerne nikker i hvert fall. Ja. Jeg husker veldig godt det. Fordi da, det tror jeg var en av de første talene jeg holdt, der jeg virkelig sa at dette blir alvor. Og jeg husker det var første gang jeg sa at den internasjonale finanskrisen kommer til å ramme Norge. Og jeg varslet her på BI at regjeringen ville iverksette omfattende tiltak for å dempe virkningene av finanskrisen. Jeg snakket om store pakker. Vi viste til at rentene ville gå ned, og vi sa at dette kom til å bli alvor. Og derfor føler jeg det er veldig naturlig at jeg nå kommer tilbake og melder tilbake om hvordan det har gått siden siste melding, og hva som har skjedd gjennom de da nesten 2 årene. Vi har håndtert finanskrisen og virkningen av dem i Norge. Så egentlig er dette en tilbakemelding, en rapportering, der jeg altså står til rette for det jeg sa den gangen.
og hva skal vi si, skal måles på om vi gjorde som vi sa og hvordan det gikk. Og det jeg vil si om finanskrisen og virkningene for Norge, det er kort fortalt følgende tilbakemelding. Det er at Norge har kommet godt gjennom finanskrisen. Vi har greid oss bedre enn de aller fleste andre land, og det skyldes mange forhold, men det skyldes blant annet at vi gjorde det vi sa vi skulle gjøre da vi var på BI sist. Så hvis man lenger man gjør det man sa man skulle, eller altså det man gjør som man sa man skulle gjøre på BI, så går det bra. Men det har gått bra for Norge gjennom finanskrisen, men jeg har to viktige hva skal jeg si, forbehold og presiseringer og tilleggsmeldinger om det. Det ene er at det er veldig lett for oss i dag å ha senkede skuldre og si at det, ja, det gikk bra. Men det var ikke åpenbart høsten 2008 og vinteren 2009 at det ville gå bra. Det var all grunn til å være dypt urolig for utviklingen i norsk økonomi, og det var all grunn til å iverksette omfattende tiltak for å dempe virkningene av finanskrisen på norsk økonomi. Jeg bare minner om at vi opplevde at aksjekurser ble halvert. Og de som i dag sier at ja, men det var jo bare noe midlertidig, da spør jeg hvorfor kjøpte de ikke aksjer da aksjekursene var halvert? Da solgte folk aksjer, og de var usikre på om de kom opp igjen. Nå synes alle åpenbart at det gikk sånn, men mange var redde for at det bare skulle fortsette sånn. Aksjekursene falt, ble halvert i mange land på mange børser. Vi opplevde mange næringer som opplevde dramatisk svikt i aktivitet. Bygg- og anleggsnæringen var oppslag daglig i avisene om arbeidsløshet, stans i byggeprosjekter, byggeprosjekter som ble avlyst. Fiskerinæringen fikk ikke solgt fisk til Spania og Portugal. Og jeg besøkte verft og verkstedindustri langs kysten, hvor inngåtte kontrakter ble kansellert. Verdensøkonomien hadde utløst voldsomme negative krefter. Handelen gikk ned, skipsfart gikk ned, nasjonalprodukt gikk ned, og arbeidsløsheten gikk opp. Og vi hadde månedstall, husker jeg, i det var november, desember, januar, februar, i hvert fall årsskiftet 2008-2009, hvor jeg mener vi var oppe i 3-4 tusen sesongjustert vekst i ledighet per måned. Og vi regnet jo bare opp, ikke sant, hva ledigheten ville være i september, en tilfeldig valgt måned 2009. Men altså, det var høye tall vi da fikk. Så er det altså slik at det har gått bedre enn vi fryktet. Og hvis jeg nå får på den maskinen. Så, ja det er egentlig feil. Der. Så er kortversjonen er at ledigheten har vokst i Norge. Men den har vokst mindre enn vi fryktet. Er den øverste knappen her for sånn pil? Nei. Men dere ser, ikke sant, hvis dere ser høsten 2008 der, så ser dere at vi har ganske skarp veksttakt på den røde kurva. Men det som skjer er at den flater ganske raskt ut, og nå er vi omtrent på 3,5% ledighet. Det andre, det jeg er ute etter, er sånn som jeg kan peke med, hvis du skjønner. Det andre som vi ser, det er at ikke sant, i så sent som i 2005 hadde vi arbeidsløshet på nivå med USA, ikke langt fra USA. Danmark, Nederland hadde arbeidsløshet like lav eller på nivå med oss. Mens det som har skjedd nå, det er at både i EU og i USA så har det hatt en voldsom vekst i ledigheten. Så den figuren forteller oss to ting. Det ene forteller oss er at vi har hatt noe vekst i arbeidsløshet, men å ligge på rundt 3,5% ledighet i en verden som ser 8-10% arbeidsløshet, inklusive land som Danmark, Sverige, som hadde tradisjonelt lav ledighet, det er et uttrykk for at det har gått bra i Norge sammenlignet med de fleste andre land. Det er det ene den figuren forteller oss. Det andre som det er verdt å merke seg fra denne figuren, det er at vi ser at noen spør meg, ja, men det skyldes vel bare oljeinntektene?
Og da vil jeg si til dere, ja, det godt å ha oljeinntekter. Det ingen tvil om at det hjelper oss i arbeidet med å holde orden i norsk økonomi. Men det samtidig slik at det ikke tilstrekkelig å ha oljeinntekter for å trygge norsk økonomi. Tvert imot så de internasjonale erfaringene at land som har store inntekter fra naturressurser ofte får store økonomiske problemer. Nederland det klassiske eksempelet på det, med det de kaller nederlandsk syke. Men Norge selv et bevis på at det fullt mulig å skape store økonomiske problemer for seg selv med oljeinntekter. Det beviste vi på 80-tallet, da vi hadde jappetid og store problemer i norsk økonomi. Vi beviste det på 1990-tallet, da arbeidsløsheten kom opp i, altså da vi hadde bankkrise, boligboble som sprakk, og arbeidsløshet opp i 5-6% med oljepenger. Og vi hadde tilløp til noe av det samme på begynnelsen av 2003 eller 2004-2005, første halvdel av dette tiåret, så hadde vi også ledighetstall opp mot 5% med oljepenger. Nå arbeidsløsheten lavere enn den i gjennomsnitt har vært de siste 20 årene med internasjonal finanskrise. Arbeidsløsheten lavere nå enn den har vært med eller uten internasjonalt finanskrise de senere årene. Så samlet sett så det altså slik at det godt å ha oljen. Den hjelper oss, men den ingen garanti for å sikre god utvikling i norsk økonomi. Det må i tillegg en politikk som gjør at vi tar i bruk de mulighetene, forvalter inntektene på en god måte, og det kombinasjonen av de mulighetene oljen gir oss og politikk som gjør at vi ser at det går godt i norsk økonomi. Et annet uttrykk for det samme denne. Den døra. Der får jeg, der. Det dette et annet bilde for noe av den samme utviklingen i norsk økonomi. Det klart at når arbeidsløsheten har holdt seg lav i Norge, som jeg mener det viktigste uttrykket for om det går bra eller dårlig i en økonomi, så henger det sammen med at sysselsettingsveksten har vært høy. Det har skapt mange nye arbeidsplasser i Norge. De blitt skapt både i privat og offentlig sektor. Og det viser den figuren der, nemlig at fra 2000 så det skapt stort sett etter 2005, men i hvert fall skapt nesten 300 000 nye arbeidsplasser i Norge. Nesten to av tre, nesten 200 000 av dem, skapt i privat sektor, slik at mesteparten av veksten har kommet i privat sysselsetting. Det et uttrykk for at det bildet man har om at det bare offentlig sektor som vokser, feil. Det absolutt mulig å skape private bedrifter, lønnsomme virksomheter i Norge, og det et samvirke mellom privat og offentlig som gjør det til spennende det vi nå ser i landet vårt. Så spørsmålet, hvordan har vi lykkes med dette? Og til det vil jeg si at grunnleggende sett så det vi nå opplever i Norge, at det har gått bra for Norge gjennom finanskrisen, det et uttrykk for at den norske modellen en sterk og robust modell, og det en anerkjennelse til den norske samfunnsmodellen. Og den norske samfunnsmodellen handler om at vi gode til både å skape og dele. Det handler om at vi selvsagt må skape verdier for å ha noe å fordele, men det handler også om at vi forstår sammenhengen at hvis vi gode til å dele, så blir vi også bedre til å skape. Og da tenker jeg på så enkle ting som at det at vi får mange med, det at det mange har utdanning, ikke noen, men mange, det at vi investerer i sosial rettferdighet i et samfunn der det ikke så store forskjeller, det gjør at det mange bidrar til den økonomiske utviklingen, det bidrar også til å øke landets vekstevne. Det beste og sterkeste eksempelet på det likestilling. Det at vi investerer i barnehager, i foreldrepermisjon, i likestilling mellom kvinner og menn, det bra for likestillingen, det kan være bra for barna, men det også bra for den økonomiske veksten at veldig mange kvinner i jobb. Norske kvinner i verdenstoppen når det gjelder å ta utdanning og ta jobb. Det som jeg sier, bra for likestilling, men det kanskje et av de viktigste drivkreftene bak økonomisk vekst i Norge, at så mange kvinner på BI, på andre utdanningsinstitusjoner, men i tillegg går ut i arbeidslivet. Det skap og dele, det at investerer vi i å tilrettelegge for likestilling, så investerer vi både i rettferdighet, i å dele, men vi investerer også
i et samfunn der vi får stor vekstkraft, fordi mange mennesker blir den økonomiske utviklingen. Det er en sammenheng som... Altså, alle skjønner at du må skape for å noe å dele, men det er ikke like mange som skjønner at hvis du er god til å dele, så blir du også bedre til å skape. Og den, at den sammenhengen går begge veier, det er kjernen i den norske modellen. Og derfor er altså jeg for eksempel veldig for pappa-permisjon, for det er bra for pappa. Det er ikke alle pappa, ja, det er i hvert fall det er bra for pappa normalt. Det er bra for barna, men det er også bra for den økonomiske utviklingen i Norge, fordi det bidrar til at både kvinner og menn kan delta i yrkeslivet. Det er den grunnleggende årsaken. Men så er det selvfølgelig også slik at vi har lykkes med å gjøre en del målrettede ting. Og jeg skal kort nevne noen av dem, og så bruke litt tid på et av dem. Det ene er at vi iverksatte mange av de tingene vi snakket om her i 2008. Nemlig en pakke for bankene. Det var helt avgjørende for å få bankene til å fungere. Vi lavde egne pakker for verftsindustrien, garantiordninger, altså for å ta noe av de næringene som slet mest. Vi satte i gang byggeprosjekter for byggenæringen, og selvsagt var at vi brukte pengepolitikken. Rentene ble satt ned for å få fart i norsk økonomi. Alt det er viktig, alt det ble gjort, alt det bidro, men jeg skal bruke tiden min på det siste virkemiddelet jeg skal snakke om, og det er bruk av budsjettpolitikken. Fordi den finanskrisen vi nå har vært igjennom, og det at vi har kommet såpass godt gjennom den, er ikke bare en anerkjennelse til den norske modellen, men det er også en anerkjennelse til en annen ting jeg er veldig glad i, og det er handlingsregelen. Det er sånn at hvis jeg noen gang skal skrive memoarer, så kommer det stolteste kapitlet til å handle om det kjedeligste, det er få som syns handlingsregelen er spesielt inspirerende. Jeg syns det er noe av det flotteste jeg har vært med på å gjøre som politiker, det er å få vedtatt den. For det er en regel for hvordan vi skal bruke de fantastiske mulighetene oljeinntektene gir på en ansvarlig måte som gir oss et godt samfunn over mange år. Og det er en regel for hvordan vi skal fase inn oljepengene, nemlig at vi skal bruke oljepengene i takt med at vi bygger opp pensjonsfondet, oljefondet, og bruke avkastningen av det. Men så er det en grunnleggende misforståelse som ofte brer seg, og det er at den innebærer at vi skal bruke akkurat 4%, for det er 4% vi beregner som avkastningen av pensjonsfondet, og skal vi bruke det på statsbudsjettet hvert år. Det er ikke det handlingsregelen sier. Det handlingsregelen sier, slik den ble formulert i 2001, det er at vi over tid skal bruke 4%. Men at vi, når det er dårlige tider, skal bruke mer, og når det er gode tider, skal bruke mindre. Og det er nettopp det vi har gjort ved at man de første årene, det der er 4% avkastning av pensjonsfondet, det der, de søylene er hva vi faktisk bruker, og så dere så fram til 2005, så brukte vi noe mer enn 4%. I 2006, 2008, så brukte vi litt under, noe under og noe under. Og da var det gode tider, lav ledighet, god vekst i norsk økonomi. Og så, etter at jeg har vært på BI, så opp her med den. Og det var en kraft... Og det sa noen at vi brøt handlingsregelen. Nei, vi gjorde akkurat som handlingsregelen tilsier. Nemlig at vi brukte mer i dårlige tider. 2009, 2010. Her er 2011. Det som var utfordringen når vi lå der og der, det var jo at mange trodde at vi ikke ville greie å komme tilbake igjen til handlingsregelen. Og det er også slik at de avstanden var faktisk noe større, for at det tallet der har blitt bedre etter hvert. Jeg skal si litt om det om et øyeblikk. Og da er jo situasjonen den at hvis vi ikke kommer tilbake igjen, da har vi forlatt handlingsregelen. Og mange fryktet det hvis dere ser tilbake på etter at vi la fram disse store pakkene i 2009. Det jeg kan fortelle dere i dag, det er at vi kommer til å komme tilbake igjen til en pengebruk tilsvarende avkastningen av pensjonsfondet allerede i år. Og det er nye anslag som viser at norsk økonomi går enda bedre. Vi får enda høyere skatteinntekter, enda bedre utvikling i arbeidsmarkedet, slik at vi kommer til å være tilbake igjen på handlingsregelen 4% avkastning allerede i 2011. Og det er et veldig viktig budskap, fordi det gir troverdighet og trygghet til hele den økonomiske politikken. Alt arbeidet med å kunne sørge for at vi har reserver vi kan sette inn i dårlige tider, og evne til å holde igjen i gode tider. Og det henger sammen med flere forhold. Det henger, altså, her var jo avviket, når jeg passer på, her i 2010 og 2010 så trodde vi opprinnelig på
på altså et avvik på 44 milliarder kroner. Det har blitt gradvis nedjustert. I 2011 også avviket mye større I utgangspunktet, gradvis nedjustert, og nå justerer vi det ned, slik at vi altså kommer ned på handlingsregelen allerede I år. Grunnen til at vi har kunnet nedjustere I mange runder flere. Det grunnleggende at det går bra I norsk økonomi, at vi altså har flere mennesker I jobb, at vi har høyere vekst, at vi har lavere ledighet. Men det henger også sammen med at vi har lykkes med å få kontroll på utgiftene på en del viktige områder. Lavere sykefravær gir betydelig bidrag. Lavere antall asylankomster gir betydelig bidrag til å redusere statens utgifter. Det har bidratt betydelig. Og så har vi også fått økte skatteinntekter, blant annet fordi skattesystemet vårt fungerer bedre. De skatteendringene vi gjorde I 2006 med utbytteskatt, ny type bedriftsbeskatning, har gitt oss altså det dere, altså det noen av dere mener utgifter, som jeg da kaller inntekter, som bidrar til å styrke budsjettbalansen, og bidrar til å gjøre at vi nå kommer tilbake igjen til handlingsregelen. Den gode nyheten at vi der allerede I 2011. Den utfordrende beskjeden at når det nå går godt I norsk økonomi, så må vi holde igjen på pengebruken. Og det jeg opplever jo at veldig mange mennesker for motkonjunkturpolitikk, altså det å bruke budsjettene til å jevne ut svingningen I økonomien, de for motkonjunkturpolitikk når det går dårlig, for da skal vi bruke mye penger. Men det vesentlig færre som for motkonjunkturpolitikk I gode tider når vi skal bruke mindre penger. Nå kommer testen, nemlig om vi greier altså den der vil nå komme ned der, og så må vi holde oss under 4%-banen I årene som kommer, fordi at vi altså nettopp skal svinge rundt. Så det jeg varsler til dere I dag for det første at vi kommer til å komme ned på 4%-banen I år, men det andre jeg varsler dere om følgende, nemlig at vi må holde igjen på pengebruken, fordi Norges Bank nå har varslet at rentene skal opp. De har vært på et unormalt lavt nivå. De ble satt ned for å møte finanskrisen. Norges Bank har varslet at rentene skal opp. Vi må føre en budsjettpolitikk som ikke presser rentene ytterligere opp, men som holder igjen, og som gjør at vi også kan holde konkurranseutsatt virksomhet lønnsom, bidra til å opprettholde produksjon og sysselsetting I en konkurranseutsatt sektor, og på den måten sørge for at vi altså får en god og jevn utvikling I norsk økonomi. Det var det jeg skulle si til dere. Avslutte også med å si at vi har, siden sist jeg møtte dere, opplevd det sterkeste tilbakeslaget I internasjonal økonomi. Vi har møtt det med kraftige virkemidler, brukt veldig mye penger I noen år nå. Nå må vi stramme inn igjen. Jeg var her på en måte da norsk økonomi ventet sist gang, altså høsten 2008. Da varslet jeg økt pengebruk. Nå jeg her igjen. Og norsk økonomi vender igjen, men nå varsler jeg altså redusert pengebruk. Begge deler viktig, og det bare politikere som både har evnen til å bruke mye penger I dårlige tider, men også evnen til å bygge opp reserver og bruke lite penger I gode tider. Det bare de politikerne som, hva skal vi si, som bør styre landet. Takk for meg. Jeg kan jo begynne som vi begynte da Jens og jeg treftes første gangen, for da sa vi alltid kamerater. Ja. Det egentlig et veldig bra uttrykk, men Jens jo sosialøkonom. Jeg halvstudert kveldsøkonom fra BI I perioden 74-76, ble aldri ferdig. Politikken tok meg for tidlig. Men så har jeg tenkt på det etterpå at det ikke sikkert jeg hadde sti her hvis jeg hadde som fått det jeg hadde planlagt da jeg var yngre. Så det en del ting I livet som litt tilfeldigheter, men som det viktig å ha med seg. Så må jeg I rette sette statsministeren på et punkt, og det at den figuren min, den som innrammet, den har jeg på kontoret. Den ser jeg på hård dag. Det første originale kontoutdraget. På statens petroleumsfond, som det hette den gangen,
av 31. mai 1996, og det er på 1.982.000.000 og noen tusenlapper. I dag står det 3.200 milliarder kroner på den kontoen. Derimot på den plassen som Jens refererte, der er det to andre bilder. Det ene er en ærespris fra Big Spender-utdelingen i Finansdepartementet i 1994. Da Norge hadde et underskudd i offentlige finanser etter at oljeinntektene var telt med på minus 2,9% av BNP. Det er det verste, styggeste underskuddet vi har hatt på etter krigen. Og det andre er faktisk et grunnlovsforslag som feirer 35-årsjubileum i dag, og det var forslag om å sette ned stemmerettsalderen til 18 år. Så da har det hele forhistoria. Da, det jeg skal se litt om, altså Jens har jo holdt hovedinnlegget, så jeg skal bare prate om et bilde som henger på veggen der, som egentlig er det vi kaller den norske modellen. Men la meg først få lov til å sitere fra et intervju med en spansk jente på 23 år, på alder med mange av dere som er her i dag. I Spania er snart hver annen ungdom uten jobb. Og det er altså en ganske trist utvikling, for det at det handler om en generasjon som skal inn og føre samfunnet videre, og som i dag føler at det landet jeg bor i ikke har bruk for meg. Det er en jente som heter Elena, som er 23 år, og hun sa det slik i et intervju med Die Welt, det tysk avis. Jeg tør ikke tenke på det som er om 10 år. Jeg kan ikke forestille meg hus, barn og en god framtid. Jeg tilhører en generasjon som ikke lenger har noen framtid og drømmer, sitat slutt. Det er en ganske sterk uttalelse, for det er, og som forteller oss veldig mye, og politikk i seg selv handler om. Det er å sørge for at vi har det bra, vi som er her i dag, men det er også å sørge for at folk har drømmer, har håp og har muligheter for fremtiden. Og da er den figuren der usedvanlig viktig. For det at det som er kjernen i den norske modellen, som Jens prater om, det er at vi lever ikke av andres, men av hverandres arbeid, som finansminister Erik Brofoss sa det, omtrent på denne tida for i 1946. Det er altså da 65 år siden. Og så er det også viktig, som Jens sa, at olja, den som vi har tio på brukt, den som vi har plassert på kontoen, og de reserver som vi har i dag, slik vi kjenner dem, det utgjør altså en rundt 8-9% av nasjonalformuen til Norge. 80% av nasjonalformuen er den menneskelige arbeidskraften. Det er arbeid som er viktig for oss. Det er arbeid som skal bære velferden på ryggen. Det er arbeid og arbeidskraftens verdi som er den sterkeste kapitalen for Norge i årene fremover. Og derfor er det så viktig det dere driver på med. Derfor er det så viktig at det er plass til de som ønsker det og som vil det i arbeidslivet. Derfor er det så viktig å ha et arbeidsliv som fungerer. Derfor er det viktig å ha låg arbeidsledighet og høy yrkesdeltagelse. Generasjonskontraktene, skjønner jeg den der? Altså, jeg må jo forklare den kanskje. Ja. Den er jo bærebjelken i dette samfunnet, og dere kan se det bildet der på flere forskjellige måter. Det høres litt rart ut for deg som er her, men jeg ser der jeg bodde før jeg flyttet dit jeg bodde, etter at jeg bodde der og der jeg bor nå, så bodde vi i Antasje hos bestemor og bestfar, og da ser jeg på vinteren, eller på sommeren, det var før det ble innlagt vatten, at bestemor er i brunn og henter vatten, og så har hun det vi kaller vassæla, og så er det i vassbytte i hår, på hår siden av den, så hun bærer altså to vassbytter på ryggen for å bære vatten inn i huset. Det som er under streken der, det er arbeidslivet. Det er de verdier som blir skapt i arbeidslivet, og det er de som bærer velferden på ryggen. Det er det som på en måte er kjernen i den tegningen. Og da er det jo slik i Norge at den dagen vi blir født, eller litt før det også, altså, så er det sånne permisjonsordninger før, men hvis vi tar en enkeltpersons reise da, så er vi inne i velferdsmodellen. Med det samme vi får personnummer, så går det på en måte ilmelding til alt mulig. Og da kommer barnetrygden tikkende, og da er foreldrepermisjon der, kontantstøtten og alle de ordninger som er i den unge enden av befolkningen.
det er lengst til venstre på figuren. Og så lenge det er streker over nullstreken, så betyr det at i den perioden av livet så er vi netto mottager av fellesskapets ordninger. Der er barnetrygden, der er foreldrepermisjon, der er nedskrivningen av barnehageprisen, der er grunnskolen, der er utdanningssystemet. På en måte de deler som er med på og gir den unge generasjonen en god start i livet. Det er til alle land der du har en slik modell. Så, sånn cirka 20-årsalderen, så går vi over i en fase der vi bidrar mer gjennom skatter og avgifter enn det vi i gjennomsnitt får fra det sterke fellesskapet. Da er vi netto bidragsytere inn i velferdsmodellen. Og så, sånn i 60-70-årsalderen en gang, jeg er 60 år, Jens er mye yngre enn meg, men jeg har ikke tenkt om jeg som passerer over streken enda. Da blir vi på ny netto mottagere av fellesskapets inntekter. Da er det pensjon, da er det eldreomsorg, da er det på en måte den delen som slår inn. Det som er den store utfordringen mot den modellen, det er to. Det ene er altså den sterke endringen som skjer i befolkningen i årene fremover. At det blir stadig flere eldre per yrkesaktiv. Det er en bra utvikling, for det viser at det er et godt land å bo i. Men det betyr på en måte at arbeidslivet må bære mer på ryggen i årene fremover for å klare både å finansiere det som er den unge delen og det som er den eldre delen av befolkningen. Så mitt enkle budskap er at den modellen der klarer vi dersom vi klarer å ha et arbeidsliv som er for alle, ha et arbeidsliv som fungerer, og ha et næringsliv som fungerer. Så det å ha et godt arbeidsliv med låg ledighet, høy yrkesdeltagelse, det å ha et sterkt og konkurransekraftig produksjonsliv, er en forutsetning for å bære den modellen videre. Tenk på lettvint den modellen. Det er så mange ting vi slipper å tenke på, som gjør at vi på en måte har den sterke tryggheten som dette sterke fellesskapet gir oss. Så for å sette det litt sånn i slagordform da, så er det slik at et sterkt fellesskap gir trygghet, og det er den trygge rammen som folk skal ha rundt sine liv, slik at de får oppfylt sine drømmer, håp og framtidsmål. Elena ville gjerne ha vært en del av den modellen, og Spania vil selvsagt klare det, men de er akkurat nå i en vanskelig situasjon. Sterke statsfinanser, det å holde orden i økonomien, som er så viktig, og som på en måte folk flest kanskje ikke tenker så nøye gjennom i det daglige, fordi at det er stort sett i orden. Det å ha en handlingsregel, det er ting som hjelpes på den vegen. Så skal jeg bare si til slutt at det å investere i arealet under streken, det å investere i kunnskap, det å investere i et inkluderende arbeidsliv, det å bygge opp kunnskap i arbeidskraften. Altså, noen av dere kommer til å plassere aksjer, ikke sant? Altså, det er sikkert en del av utdanningen her. Men altså, Yngve Slyngstad, da, som er sjef for pensjonsfondet, han skal jammen være god. Fordi at hvis vi gjennom å investere i arbeidskraften, klarer å øke avkastningen av den med 1%, ikke sant? Så må du da, hvis det er noen enkel prosentregning, da må du ha 10% avkastning på pensjonsfondet. Jeg vet ikke om noen av dere har lært så mye på BE at jeg er i stand til å få til det over tid. Ikke bare ett år, men altså over lang tid. Så det viser jo hvor viktig det er å passe på arbeidskraften, for å se det på den måten. Fremtiden vår blir avgjort i arbeidslivet, hvordan det fungerer der. Så kan jo utvide generasjonskontrakten med ett viktig perspektiv til. Og det er at vi må passe på produksjonsgrunnlaget for økonomien. Klimautfordringen er en del av den generasjonskontrakten, fordi at bærekraft handler om å overlevere det du driver på med i dag i en bedre stand til de som kommer etter deg, ikke sant? Tenk på det. Det er så fint, altså. Nå sporer jeg litt av, men altså. I Norge er fødselsraten snart 1,9. 1,080. I Italia er den rundt 1,0. Hvorfor kommer vi på det akkurat nå? Jo, for det å ha en høy fødselsrate gjør at du får en stor arbeidsstyrke.
Da blir det flere som på en måte kan være med på å ta byrden framover. Så derfor blir jeg glad hver gang jeg ser at disse her tiendeler eller hundredeler tikker oppover på fødselsraten. Og det er helt sikkert slik at det at vi har en god og fornuftig politikk i, på venstre side av den figuren gjør at fødselsraten går opp i Norge. Så det å investere i barnehager og gode ordninger i den enden av befolkningslinja er like viktig som å investere i veger og jernbane og annen infrastruktur. Investere i arbeidskraften er det viktigste vi kan gjøre. Så til slutt så vil jeg bare se det på den måten at Jens og jeg og våre, vi skal prøve å passe på den figuren der. Så, så neste gang vi kommer her, eller noen andre kommer her, så har arealet økt litt under streken. For det betyr at da har vi flyttet oss litt lenger frem hos bygd ny styrke inn i økonomien. Men det er klart at velferd handler jo mye om peing. Altså, vi prater mye om peing, men et godt liv handler om mye, mye mer enn bare peing. Så tenk på det også. Og, nå er det jo 8 måneder til elgejakta. Men det er mest av de ting som gir livet kvalitet, og det var når jeg sto, ikke elgejakta egentlig, men altså det jeg skulle fortelle nå. Da jeg sto opp i dag tidlig oppe i Brumunddalen, sånn i 5:30, og kikket ut av glaset, så sto det en elg og klippte epletrea mine, altså en måned før jeg skulle gjøre det selv. Det er en stor opplevelse som er med å sette kvalitet på livet, og den elgen gjorde det i god forvisning om at det var 8 måneder til elgejakta. Så livet er ikke bare peing, det er også livskvalitet og andre verdier som vi skal ta vare på og passe på, og så skal vi også i tillegg passe på generasjonskontrakten. Takk for oppmerksomheten.